Sitter du her som mistenkt? Eller sitter du her som vitne? Hva var det dreide seg om der oppe? Var det narko? Nei, det var tipping. Tipping? Tipping. Før var jeg upopulær. Nå er jeg millionær. Hvor mye penger er det? Hva blir det delt på fire? Hvor dum er det fra en til din? De er det dummeste. Det blir mer penger på oss nå, ikke sant? Det blir mye mer. Før eller senere så kjenner du seg på. Meld Svensson.